Nå hadde vel de fleste av de ca. 2500 tilskuerne i Storhamar ishall i kveld ventet seg noe annet enn det de fikk se i første periode. Begge lag spillere svermet rundt på isen uten særlig plan og i hvert fall uten å treffe hverandre med pasninger. Første periode endte da altså 0-0. Etter 7 minutter av annen periode fikk Furuset 2 mann utvist. De greide å ri av stormen i et halvt minutt, men så. Storhamar presser inn. Lars Bergseng ut til Lenny Eriksson, til Jon Nordstrøm tilbake til Lenny Eriksson som fyrer løs, og Storhamar leder 1-0 etter 7-28. Spillende trener Lenny Eriksson. Sigurd Tind er som nevnt seriens toppskårer så langt med 8 mål, og han trives tydelig i rekke med Robert Nyqvist og 17-åringen Ole Eskil Dahlstrøm. Her har Storhamar en mann utvist. Det er Sigurd Tind til Ole Eskil Dahlstrøm og til Robert Nyqvist, og det er 1-1 etter 16.53. Furuset fikk et lite overtak i begynnelsen av tredje periode, og særlig la man merke til unge Ole Eskil Dahlstrøm, bror til Pål Dahlstrøm, som også spiller på laget. Se her, hvordan han finter seg gjennom Storhamar-forsvaret. Nummer 10 på ryggen, 17 år gammel bare altså, og helt igjennom, og her burde vel han ha skåret. Men så får han pucken, passer ut, og Storhamar-keeper greier å avverge denne situasjonen. Furuset gikk opp til 2-1 etter 13,5 minutt i siste periode ved Sigurd Tind. Det målet har vi dessverre ikke. Og etter 17,5 minutt dømte dommeren Svein Utgård straffeslag til Storhamar. En merkelig avgjørelse etter at han først hadde annullert en scoring. Men her går Lars Bergseng mot Torbjørn Orskaug, som redder. Og dermed vinner Furuset 2-1 over Storhamar i kveld.